Bonden var ofoldig noen av. Han gjorde et skakkelpær, og da den mor følte bestlen hesten, og skulle sett før. Det gikk bra på hitsiden, men da han skulle sette i selknappen opp på den andre siden, så gikk han sette den av kjøret. Han sa ut inn, og så sa han, «Marra har bort i bengen».